President, samisk og kvensk språk og kultur er en berikelse for det norske samfunnet. Det er i fellesskap vi kan ta vare på å styrke de samiske og kvenske språkene, kulturen og samfunnslivet. Rapporten fra Sannhets- og forsoningskommisjonen slår fast at vi har en svært viktig og krevende jobb foran oss. En jobb storsamfunnet må ta på høyeste alvor. De prioriteringer som gjøres innen samisk og kvensk språk, kultur og samfunnsliv må skje i dialog med de enkelte gruppene. Samtidig er det storsamfunnets oppgave og plikt å bidra til å ivareta samisk og kvensk språk, kultur på en god måte. Det er avgjørende at satsingen på språkene både bidrar til å styrke fagmiljøene og kommer flest mulig til gode. Språk og kultur henger tett sammen. Kunstnere, kulturutøvere og kulturinstitusjoner bidrar til å styrke språket. Samlokalisering og kraftsamling på tvers av fagmiljøer vil være viktig for å tilgjengeliggjøre kunnskap for flere og styrke både samisk og kvensk språk og kultur. Det er viktig å gjøre nytte av digitale verktøy, samtidig som utdanningsinstitusjonene må ta godt vare på samiske og kvenske språkbærere og bruke dem som ressurser i utdanninger på alle nivåer og i hele landet. God tilgang på språkopplæring i minoritetsspråkene er viktig for at Norge i fremtiden skal kunne tilby tjenester til den samiske og kvenske befolkningen på deres eget språk. Det er behov for samisktalende personell innenfor helse, i politi, barnehage og skole, men det er i dag store utfordringer med å klare å rekruttere nok personer med både faglig relevant kompetanse og språkkompetanse i deler av landet. Samfunnet kan havne i en ond sirkel der vi ikke klarer å rekruttere nok samisk eller kvensktalende personell i barnehage og skole, og på den måten svekkes muligheten barn får til å bruke og lære samisk og kvensk i oppveksten. For å motvirke en sånn utvikling er det viktig å sørge for at flest mulig får tilbud om opplæring fra de er små, og at tilbudet er sterkt nok gjennom hele skoleløpet. Det må brukes en bredde av virkemidler for å styrke språkene. Det inkluderer å sikre at samiske og kvenske barn får tilgang til flere bøker, spill, digitale plattformer og filmer på sitt eget språk. For å kunne rekruttere til samiske studier på høyskolenivå, er det avgjørende med fullført og bestått videregående opplæring. Og det er derfor viktig at alle kommuner og fylkeskommuner sørger for at samiske og kvenske elever får et kvalitativt godt opplæringstilbud. Og særlig har skolen i forvaltningsområdet et stort ansvar. President, det er på tide å si unnskyld.